folkens! Hvordan går det med dere? I dag skal vi kjøre en skikkelig extra look med masse glitter. Altså, jeg en unicorn, som de fleste av dere kanskje innså inn nå. På Halloween så trenger man jo ikke være skummel, man kan jo også bare være sjukt extra. Så i dag skal jeg vise dere hvordan dere gjør denne unicorn-looken. Den veldig enkel og tar så lang tid. Og jo en av de lookene som jeg har gjort nå for Halloween. Sjekk gjerne ut på kanalen min, så ser dere enda flere looker til Halloween, med både skumle og cute. Og husk forresten å abonnere på kanalen min, og trykk på den bjella, så dere får notification hver gang jeg legger ut en ny video, for jeg legger ut video litt her og litt der, så det greit å ha en notification så du ser når jeg legger ut video, siden jeg ikke legger ut fast. Men uansett, nå kan vi komme i gang. Sånn, da kan vi starte, og det første vi starter med selvfølgelig hornet. Alle unicorner har jo et horn, så det må man jo ha. Hvor cute er det? Det jeg kjøpte forresten på en som Maurits i fjor, i barneavdelingen. Det går sikkert å få tak i noen lignende andre steder også. Så, på den looken her skal vi ha litt mye ekstra ting. Første vi starter med linser, for å få øynene skikkelig, skikkelig blå. Sånn, da var linsene på, og som du kan se så det litt mer sånn dukkeaktige øyne som man får av de linsene. Det blir alltid superlytt når jeg tar på meg linser. Ja, de jo litt mørkeblå og cute. Uansett, jeg vil jo ta den her unicorn-looken så ekstra som overhovedet mulig. Så jeg har to sånne her. Sånne til å sette i ansiktet og her. En unicorn jo glitter and extra. Så da kan vi begynne med å sette på plass den. Så. Sånn, det de på. Så det den som skal her. Oh yeah! Nice! Så da var vi egentlig bare ferdig. Nei, vi ikke det. Det hadde vært litt vel enkelt. Greit at de tutorialene her skal være litt enkle, sånn at det enkelt for dere å gjenskape de, men får være en grenser. Vi kan begynne med øynskyggen. Da kjører vi en rosa øynskygge. Tar vi bare en blending brush for å blende ut den skyggen litt. Rosa øynskygge liksom ikke noe jeg pleier å bruke ever, men det egentlig ganske cute. Gotta say. Tar vi litt rosa øynskygge under øynene, for å ramme inn øyet. Så tenker jeg jo at vi kan kjøre en rosa, på en måte, sånn. For det veldig typisk den unicorn-looken. Da har jeg Huda Beauty-paletten her, og da bruker jeg fargen Angelic, som ser sånn ut. Så tar jeg bare en litt stor, fluffy børste. Kødder, eller? Det var ikke pigmentert i det hele tatt, den fargen. What? Ok, ja, da får vi ta en blanding av Angelic og den rosa fargen jeg brukte på øynene. Så gjør vi en del rosa sånn i panna. For at det ikke skal bli helt likt mellom panna og øya, så tar jeg blå nedover her. Da bare tar jeg den emerald-fargen her. Bruker jeg samme fluffy børste, bare pass på å rense den mellom. Gå tilbake til rosa fargen her igjen. Sånn. Cute, cute. Så må vi ha litt glitter.
Så her har jeg sølvglitter, og så bare bruker jeg en lipgloss til å bare dabbe rundt her. Når glitter har noe å sette seg fast i. Så har jeg bare har jeg tatt litt lipgloss på kosten nå, sånn at glitter faktisk setter seg fast i kosten. Og så er det bare glitter out. Herregud, det er så fint med glitter. Så har jeg bare tar litt oppover der, selv om jeg ikke har hatt noe lipgloss der, så setter det seg litt fast i hvert fall. Altså, how cute! Ok, så er det jenta samme på den siden her. Tenker jeg at vi kan ha litt glitter på kragebeina. Så jeg bare legger på litt lipgloss der. Åh, det her blir så extra and beautiful. Sånn, da var vi nesten ferdig. Mangler bare å fikse på leppene. Så der bruker jeg den Kylie Jenner Matte Liquid Lipstick. I fargen Coco K. Det er rett og slett fordi den er veldig fin rosa. Jeg bare la den tørke. Sånn, da er den tørr. Så tar jeg bare på litt av den lipglossen her. For den har veldig mye shine i seg. Sånn, da var looken ferdig. Dette ble veldig ekstra cute. Man trenger jo ikke være skummel til Halloween, man kan jo også bare være sjukt ekstra og veldig cute. Jeg håper du synes det var gøy å se den looken her. Forresten, du kan få se hele outfiten. The whole outfit, det følte også med skjørt, så det var jo super cute. Men som sagt, jeg håper dere synes det var gøy å se den videoen her. Husk å abonner på kanalen min og trykk på den bjella, så du får notification hver gang jeg legger ut en ny video. Så du aldri går glipp av en eneste video. Så ses vi snart igjen. Ha det bra!